Tollvesenet tar opp kampen mot narkotikasmugling med nytt røntgenapparat. IK Start fikk en tøff begynnelse på nyåret torsdag kveld. Velkommen til dagens sending av KTV-nyhetene 20. januar. Mitt navn er Olav Hamborg. Klokka er 11. Etter et halvt år med opplæring og trening er nå tollere i Kristiansand klare til å ta i bruk sitt nye våpen i kampen mot narkotika. Med et mobilt røntgenapparat regner tollerne med å gjøre enda flere beslag. Røntgenskanner er tollvesenets nyeste investering. Apparatet kan se gjennom alt metall på opptil en meter i tykkelse. Selve apparatet, så har du den som er mottakerenheten. Det som skal tas bilder av, plasseres imellom her. Bensintanken. Apparatets størrelse gjør det enkelt for spesialtrente tollere å rykke ut. Denne kan vi putte i bilen, så kan vi kjøre ut en plass som politiet eller tollvesenet holder på. Så kan vi rigge det opp i løpet av minutter, og så kan vi få sjekket ut i stedet for å måtte ta inn den gjenstanden eller det kjøretøyet og åpne det på et eller annet vis. Ikke bare på dette området er tollvesenet i utvikling. Opp og flyplasser landet rundt skal det snart starte en prøveperiode med den omstridte kroppsskanneren. Etter å ha blitt forklart hvordan røntgenapparatet virker, ville vi se operasjonen i praksis. Nå skal jeg teste mine smuglerevner. Jeg skal ta og plassere denne snusboksen min mellom bagasjerommet her, og så skal vi se om man klarer å fange det opp på kameraet sitt. Og det er snusboksen. Mediehøgskolens studieplaner for emnene sports- og økonomijournalistikk ble godkjent onsdag ettermiddag. Ledelsen sier at mye tyder på at det kan starte opp allerede fra høsten av. Dette blir endelig bekreftet 19. april. Gimlekollen journalistklubb arrangerer presseprisutdeling for sine medstudenter etter praksisperioden. Ann-Helen Gjerde, leder for Gimlekollen journalistklubb, oppfordrer studenten til å sende inn nominasjoner til blant annet årets bilde, feature, nyhet og radiosak. En jury skal til slutt kåre årets gullgravere i midten av april. Frist for nominasjonsbidragene er mandag 26. mars. Det var svært glatte veier torsdag morgen. Noen fikk merke det mer på kroppen enn andre. Det er jo skremmende. Jeg må jo si det at når du ser en bil balansere på muren utenfor og er på en måte trykker inn huset, så er du spent på hva skader det har gjort på huset vårt. Og selvfølgelig på først og fremst sjåføren. En familie på Grim var noen av de som ble ekstra berørt av glattisen. Det var ikke vekkerklokka, de våkna av torsdag morgen. Vi våkna opp hele huset, fire stykker med et brak, klokka 7:15 cirka. Og da spratt alle opp av senga og gikk opp. Og så en lastebil som sto helt klint inntil et vindu. Det så ut som det var vått i veibanen, og så var det glatt. Så sjåføren hadde jo ingen sjanse å kunne stoppe. Det var en bil som kom etter den lastebilen, før vi fikk sperret veien, som kjørte rett inn i lastebilen igjen. På tross av dramatikken som oppstod, er Hanne Aas glad for at ingen kom til skade. Sønnen var rett innenfor der, og hvis den hadde sklidt ned der, så hadde det vært kanskje verre. Og det er ikke første gang familien Aas sitt nabolag har opplevd ulykker på glattisen. Naboen forteller i det røde huset at det var noen som har akt inn i stuevinduet. Og da sa eieren at neste gang håper jeg du kommer gjennom døra. Det er stor mangel på ingeniører i arbeidsmarkedet. NHO Agder, LO, Universitetet i Agder og Vest-Agder fylkeskommune arrangerer derfor Ung Tekno for å rekruttere unge mennesker. Over 200 tiendeklassinger ble torsdag invitert til Ung Tekno ved Kvadraturen videregående skole. Målet var å få flere unge til å velge en teknologifaglig utdanning. Elektro virker veldig fascinerende. Jeg er ikke så veldig teknisk av meg eller noe sånt, så jeg tenkte på bygg. Jeg vet ikke, elektro kanskje. Det virker egentlig interessant. Jeg synes det er litt gøy å gå elektro. Fred Skagestad mener at behovet for unge mennesker med teknologifaglig utdanning som fagarbeidere og ingeniører er stor på Sørlandet. Vi trenger dere alle sammen. Det er for få jenter som velger teknologifag. Nokre kunne tenke seg å bli ingeniør. Ja,
Det kunne jeg. Medan andre har planene klare. Jeg skal i hvert fall gå musikklinje neste år og utveksle andre år til USA. Jeg tenker vel at det blir allmenn eller drama. Dagen ble rundet av med gratis lunsj til elevene og forrykende musikk av bandet Garderobe på eget ansvar. Torsdag kveld spilte Start sin første treningskamp denne sesongen. Det ble ingen lett match mot Sørlandslaget. Klokken er 9 på morgenen, og Start er godt i gang med de siste forberedelsene til årets første treningskamp. Etter en lang kamppause og mye hardtrening, så er spillerne frem til å endelig kunne spille kamp igjen. Nei, det blir fint det. Det er det som er gøy da. Nei, det skal bli fint å få teste seg litt i kamp og se hvordan det funker. Selv om Hoff gleder seg, får han også frem at de må være forsiktig med å ikke ta for lett på motstanderen. Det er et sammensatt lag av Sørlands gutter. Antar at de kommer med ganske sterkt lag. Selv om de ikke har spilt så mye sammen, så tror jeg ikke det kommer til å ha alt for mye å si i kampen i dag. Det er endelig klart for årets første treningskamp, og mange har stilt opp for å se sitt kjære Start. Etter en jevn åpning kommer Start til den første store sjansen. 17 minutter har spilt, når Mats Stokkelien kun blir hindret av treverket. Men Sørlandslaget er også farlig nære ved flere anledninger, og her skulle det kanskje stått 1-0 til de hvite. Etter 64 minutter blir Asante spilt igjennom og kan enkelt sette inn 1-0. Men allerede 8 minutter senere utligner Sørlandslaget. 3 minutter på overtid får Start straffe, og Henrik Dahlum får æren av å fastsette sluttresultatet. Start vinner kampen 2-1. Han satt langt inne, men altså, vi skaper 8 gode sjanser i dag. Men at vi skårer på overtid er jo litt tilfeldig, men det er helt fortjent at vi vinner. Espen Hoff hadde rett i at det ikke kom til å bli en lett kamp, men han satt igjen med mer positiv følelse enn han hadde forventet. Vi må tenke på at vi ikke bare er et lag som akkurat har rykket ned, men vi må bygge opp et lag helt på nytt. Sånn sett så synes jeg det var mye positivt i dag, og mange av de nye som markerte seg veldig positivt. I helgen åpnet utstillingen «Mot naturens orden» på Agder Naturmuseum og Botaniske Hage i Kristiansand. Utstillingen setter fokus på homofili i dyreriket, og skal formidle forskning på tema gjennom bilder, tekst og modeller. Mer om denne saken kan du se i magasinet straks. Dette var KTN-nyhetene. Vi ønsker alle en fortsatt fin dag og en riktig god helg. Neste sending er onsdag klokken 11. På gjensyn.